Ja, det er nok det. Sånn! Femte etasje. Det er mange om beinet når hybelen på Grønland skal legges ut. Se her, ja. Meglerne våre har over 100 henvendelser i løpet av en annonse, så det har vært brennhett. For første gang har snittprisen for å leie en hybel i Oslo bikket 10 000 kroner, og en ser de samme tendensene i de andre større byene, også når det gjelder rom i kollektiv og leiligheter. Så har vi jo selvfølgelig, som alle er kjent med, hatt en pandemi i to år, og da er det veldig mange studenter som har bodd hjemme og studert hjemmefra, og i tillegg så har utenlandske arbeidere trekt tilbake til sitt hjemland. Nå strømmer de tilbake til en marknad hvor mange legebostader ble solgt under pandemien. De siste 12 månedene har legeprisen for en leilighet i Stavanger stiget med 6%, viser tall fra Finn. I Bergen er oppgangen på 10%, Trondheim 12% og Oslo hele 13%. 1 million nordmenn er legeboere i dag, og nå er Legeboerforeningen urolig for konsekvensene av det lave tilbudet og den høye etterspørselen. Studentene utgjør en liten andel av leieboerne. Jeg er mye mer bekymret for det. For andre, for eksempel barnefamilier som tilfeldigvis må flytte nå i sommer, som er mye mer avhengig av stabilitet, og for vanskeligstilte leieboere som kanskje ikke kan stille med bolig-CV og referanser og et depositum. Ja, det kan jeg gjøre. Tilbake på Grønland håper en student fra Hedmarken at CV-en og referansene faller i smak, selv om hun må ut med over 80% av studiestøtta i leie. Vi får se. Det spørs jo mange andre som er ute etter akkurat den leiligheten her.